NRK. Da skal vi over til Know Your Body, Love Your Body. Know my body, love my body. Det heter Know My Body, Love My Body. Det var nært. Ja, det er nært, men det er nybegynnerfeil, sånn som skjer. Det viktigste er at man setter pris på sin egen kropp og andre sin kropp. Mm. Ja, jeg er ferdig. Mm. Ja, det var I applaud you, fantastico. Applaud you, Bjarte, fantastic. Det var godt resonert. Det var, ble for mye for meg. Kløktig, veldig kløktig. Hva skal vi gjøre nå, Erik? Hva skjer nå? Nei, nå er det jo da på tide at vi går gjennom et par rumper, synes jeg. Ja vel, hvor begynner vi? Vi kan begynne med fiskaren. Fiskaren, ja, skal vi se. Det er jo et velkjent tema. Ja. Det er en som står med en sånn en hvit plastbukse på seg, og vi tror altså at han er fisker, eller så er han slakter. Ja, han kan også være en slags rekepiller-aktig type, men det går vel kanskje under fisker. Jeg synes det som slår meg med dette bildet er at jeg trodde først at han sto med forkroppen mot oss, og at han hadde bare verdens største ballesteiner. At de var største som basketballer. Og så var det ganske høyt opp på magen. Og så viser det alltid at han har en ganske vanlig rumpe som han viser mot oss. Det var faktisk kløktig resonert. Tusen takk for det. Ja, ja, ja. I applaud you. I applaud you. I applaud you. Så kløktig. Ja, så kløktig. Det var kløktig. Gjør dere gjør narr dere da? Nei. Nå, jeg tok dere i en narr. Vi gjorde ikke narr av deg. Jo, det gjorde dere. Dere er dårlige mennesker. Skal vi gå over til det andre bildet? Ja, jeg følte ikke vi fikk unnskyld at jeg bryter av her. Jeg følte ikke at vi fikk noe sånn karakter. Vi gjør ikke terningkast, nei. Terningkast på fisker slash rekepiller. Hva gjør du på rekepiller, fisker, ballestein, basketballaktig? Jeg likte den gode beskrivelsen din, så jeg er villig til å gå opp til en firer. Å ja, men du må ikke gå etter beskrivelsen. Du må gå etter hva du syns om rumpa. Ja, da gir jeg den treer. En treer for rumpa. Jeg gir den en femmer på grunn av bredde. Bjørte? Jeg gir den en toer. En toer bare? Fordi det er tvil her om det er en rekepiller fiskerumper, eller en... Hvis det hadde vært rekepiller, hva hadde du gitt da? Da hadde det vært en femmer. En femmer, ja. Men jeg tror faktisk det er en slakter. Jeg tror det, ja. Finnes det ikke noe flere... Det finnes en rumpe til her, som jeg ser på, som er litt sånn annerledes. Mm-hmm. Litt skjev. Jeg snakker om denne nakenrumpa. Den nakenrumpa, ja. Ja, det er altså en som har tatt, ja, hvordan han har tatt bildet, det aner jeg ikke. Han har i hvert fall tatt med blitz inni et mørkt rom, og han er veldig blek. Han har litt grann behåring nederst på lårene, og litt nederst på pittesmå rumpeballene sine. Han er splittet naken, bortsett fra et smykke. Han har også et smykke, ja, han ser ned. Gud vet hva han ser ned på. Det virker som han har klart å vri rumpeballene sine også mot venstre. Ser du det? Ja, det er, den ene rumpeballen er helt flat og er høy, mens den andre er rund og lav. Men jeg tror han står med tyngden litt mer på den ene foten enn den andre. Jeg tror det er derfor... Det er kanskje det kommer av. Ja. I hvert fall veldig lav rumpe da. Den starter på en måte ned på lårene i stedet for langt ned på ryggen. Jeg gir den rumpa der 2. Det går ikke an å gi en terning for hver rumpeskalp, liksom. Nei, jeg gir en terning. For hele rumpa? Ja, 2. En terning på den rumpa der. Ja, jeg synes det her er ganske bra, ja, for her er det er litt sånn gravity-defying tricks han driver med. Mm. Så jeg har lyst til å kline til med en 4, ja. Såpass, ja. Ja, jeg er enig. 4? Ja, 4. 4 på rumpa. Ja. Skal vi da gå over, hva skal vi gjøre nå? Nå skal vi over til å snakke. Ikke snakke, ikke snakke for minst, det er sånn ting. Får vi høre jingle lenger til der, uten snakke oppå. Ja, nå hører jeg til. Unnskyld. No, my body, beklager. Love my body. Hun sier beklager etterpå. Det er ikke så lett. Så unnskyld at jeg er til, liksom. Da er det sånn at hva skal vi gjøre nå? Fortell hva vi skal gjøre, Knut-Erik. Nå skal vi kikke på rumpa di, Tor. Ja, vel. Da tar jeg med buksa. Han tar da av seg rumpa. Oi, det er en... du liker ikke tighte boksere, det kan jeg se. Den er opprinnelig tight, og så har den da over tid, altså tid og slitage, så har den blitt slappere. Det er en blå sak som henger litt sånn tilfeldig, synes jeg, Berthe. Hva synes du? Ja, jeg synes den er litt... Ja, nå stak han ørneken litt strammere. Ja, litt lenger opp, og da så det litt bedre ut. Denne underbuksa er jo veldig bra i match til dongeribuksa som du har på deg i dag. Det er litt samme trikset som du gjorde, tenkte jeg skulle kjøre det samme. Det er veldig imponerende. Det er jo ikke en dongeri underbuksa du har, men det er en streit sånn bomulls. Ørneken, er det ikke det? Ja, nå er det ikke underbuksa vi skal anmelde her, er det det? Det var sant. Erik, du kan få starte. Ja, altså, jeg må bare reise meg opp litt. Nei, jeg vil gjerne se strammetesten først. Skal vi stramme? 3, 2, 1, go.
Oi! Du har en tight, muskuløs rumpe, Tore. Ja. Tight rumpe? Tight rumpe, ja. Det der bra. Ja, en gang til. Ja. 3, 2, 1. Det bølger bortover rumpa hans. Det er sånne bølger som det starter fra utsiden, og så går det innover mot midten. Ikke sant? Oh, så det er veldig, veldig fint. Du har en ganske smal rumpe, Tore, har du ikke det? Det synes jeg, men i forhold til? I forhold til din bror. Det har du nok helt rett i. Steiner, ja. Men så har du den klassiske rumpeformen. Det er to deilige rumpeskalker som burde passe ut. Ikke for mye. Og rumpen din er langt fra flat. Okay. Jeg går faktisk for en sekser på terningen. Det er det beste jeg har fått på noe av kroppsdelene mine. Bare hyggelig. Jo, men det er liksom så klart at det skal være en sekser. Sekser for deg, ja. Ja, ja. Selvfølgelig. Du må skaffe deg noen tightere underbukser, Tore. Og tightere jeans, kanskje? Ja, absolutt. Absolutt. Da er det vel over til neste sang i løypa. Først får vi jingle, da, før vi går unna. Ok. Jingle. Nå? Nå. Know my body, love my body. Så kan du gjøre det. Da skal vi over til When You Wasn't Famous, The Streets.